Da var det en gang en leskende drikk vi kunne kose oss med. Men nå korona blitt grunn til panikk, og alle livredd for det. Et virus som sprer seg som ringer i vann, og angriper nå alle mann. Så nå det helt på det rene at alle må i karantene. Har du vært ute på skitur i Alpene eller noe sånt? Ligger du tynt an, for der produserer smitte på løpende bånd. Da må du vaske deg med antibac og ta på deg munnbind og frakk. Men om dine hender rene, må du nok i karantene. Vår helseminister han stenger ned skoler av ulike slag. Konserter og sportsar, det nå forbudt. Ja, det fikk vi høre i dag. Han må vel ha vært litt sånn uvøren selv, sånn som han har stelt det til. Ja, det nå noe jeg vil mene, for han ble satt i karantene. Tar helt til panikken og handler inn mer enn de må. Hver gang de går på butikken, tar de med dopapir nå. Så det blitt en politisk sak hvor mye man tørker seg bak. For vi har god hygiene om vi i karantene. Nå sitter jeg her, det lørdagskveld, med den eneste vennen jeg har. Han heter Martin, har streg på. Jeg visste her min gitar. Skulle vært ute på byen i kveld, men ingen der likevel. Så jeg sitter her helt alene, for alle i karantene. Jeg sitter her helt alene, for alle i karantene. Jeg sitter her helt alene, for alle i karantene. Jeg sitter her helt alene, for alle i karantene.